Welkom bij SC Twente. En mensen, vergeet niet te abonneren en like de video. En geniet van de goals. Sparta zelfs. Ik zeg het.
Tippeligas toppskårer, Fred Friday, skårer selvfølgelig mot Borsen. Har på seg Kirkeskov og får gitt den videre. Ja, dette godt spill av Lillestrøm. Friday tupper den I mål. Jeg fikk han så veldig, veldig alene, Fred Friday. Og toppskåren fornekter. Friday ligger den, glimmer den til rette! Asa står det 2-2! Lillestrøm har utlignet! Men han får lagt inn likevel. Svagt innlegg, rett I beinet på Jonsson. Abonner en like.